please meet this boy. Hey, boy! Fucking hell! Get away! I will do my thing. Fuck! Verkligen. Dödar du din kapten? Hva pokker skjedde der? Så en ny sånn den drepte den forrige raiden. It's that fucking so. Jeg ble ikke ferdig. Jeg mener, jeg ble ikke ferdig engang. Hva skjer? Hallo? Noen hjemme? Jeg vil jo ha en. Men, jeg vil jo ha et raid. Men gud av meg da. Hva faen er det her for noe skryt? Skulle de liksom ha spawnet her, eller? Hva skjedde her egentlig? Altså, tusen takk for det, naturligvis, men... Dømmen tok du livet av gutten min. Du er helt idiot. Jeg tror at det var alt. Jeg ser faktisk ingen som løper ut. Men hvem er nå dere da? Shit! Unnskyld meg, men bugga hele raidet seg bare for at jeg fikk den nye greien. Hva skal jeg liksom gjøre med alle dere da? Jeg har ikke plass til... Au! Ja, jeg er greit, jeg skjønner. Kan jeg få deg? Jeg er veldig glad i gutter som deg. Nei, kjør han nå. Nei, så tar dere livet av meg. Ja, jeg skjønner. Jeg hører jo ikke et skvett. Men gud, dere tar jo virkelig livet på meg. Madre din mios! Jeg mener mamma mi! Hva sa jeg da? Hva sa jeg da? Liksom, de som forstår språket liksom. Jeg har aldri hatt... Jeg har liksom aldri hatt en bugger raid her, så... Alright, baby! Let's do it already! You can't stop Kappangen from doing this. Men jeg har liksom ikke nok name tag, så... Hva er den henger fortsatt her? Liksom, evig heng. Ja, stemmer. Det er ikke farlig for meg. Jeg glemte at jeg hadde lagd sånn hør. The instinct took me, ok? Lever guttene her, egentlig? Hei. Hva har skjedd her inne? Hvorfor i alle dager er det så få villager igjen? Jeg har ikke hatt den her inne, jeg. Fader, så redd jeg ble. Jeg har vel kanskje slått deg. Men gud av meg, dere skremmer jo dette og forstunden av meg. Hva skjedde her? Har dere dispawn, eller? Liksom, hva skjedde? Det er ikke tornet her. Det er jeg veldig sikker på for at jeg så bort hver eneste natt. Hysj, gutter. Sorry, jeg glemte jo at de var på. Det var ikke meningen, liksom. Men takk for at det bugger seg. Det er ganske koselig. Men det som ikke er koselig er at de spawner massevis med villagere igjen! Og jeg mister folk hele tiden. Altså, det er greit nok med de der oppe, for de har jo selvfølgelig dødd av raidfolket. Det er liksom naturlig. Åh, gud. Har gutten den bra? Har du fulgt meg? Ja, det har han, vet du. Han har fulgt meg. Ok, så... Jeg skulle bare ha en evoker, for de jeg liker aller best, merkelig nok. De har liksom to sider av seg selv, og det er derfor jeg liker dem. Plutselig så stresser jeg så sykt mye også. Men jeg vil ikke ha de der, for de har ødelagt så mye for meg hittil. Ok, så han er der en plass. Ja, bare drikk. Jeg liker når du gjør det da. Ja, men just noe tok av meg. Ok, jeg skjønner, tror jeg. Ja, herregud, jeg tenkte bare, hva skjer oppi det hølet der? Sitter der en båt begge to? Kan jeg drepe dyret ditt? Du får det bra da, gjør ikke det? Det gjør ikke vondt for deg, eller? Liksom, jeg vil ha de e-bokerne, så that's it. You can't stop me forever. Oh my god, they can. Men Kappangen holder på å dø. Kan Kappangen keep herself alive? Or will she die? Men så sier jeg at jeg har totems of undying. Så at kanskje jeg får lov til å leve da. Dette var spennende.
Jeg tror jeg jaggu meg ødela det raidet med. Altså, jeg mente ikke å ta han kapteinen ennå, for min tanke var at ja, jeg skal spare han til neste gang. Liksom. Satte han seg feil, eller jeg vet ikke hva. Plutselig så døde han, og jeg ikke slått han, så vet liksom ikke helt hva som skjedde. Men hva? Jeg vet ikke hvorfor jeg holdt bergensk engang. Jeg har ikke hørt noen snakke bergensk på lang tid, så det finnes ingen gode grunner for det, egentlig. Det var, kanskje det er en halve del av meg som kommer frem igjen, jeg vet ikke. Men gud, kapral, som er det her? Er det en grunn til det, eller? Please die, liksom. Jeg hater vekster, det er liksom mest ødeleggende av alle ting. Det blir natt igjen, er det bare. Jeg synes jeg akkurat så bort natten, men det er helt greit. Jeg hadde tenkt å slå ned i trærne, så that's okay, liksom. Jeg driver og graver, ikke sant? Thank you for money, liksom. That's very great for a kapangen. For at hun elsker sånne... Nei, vekster er liksom den eneste greia dere er interessert i. Ja, ja, jeg ser det. Hvis jeg mishitter dere, så... Er det de der sin feil, for øvrigt. Stakkars liv. Det der er kanskje ikke så bra, eller? Jeg mener at de stresser så sykt mye. Alt når de gjør det. Au. Pukka. Så vondt det gjør. Det er helt for øvrig greit. Trenger ikke å være så redd, tror jeg. Jeg vet ikke om dere er skadet på en måte, for jeg vet ikke hva som har skjedd. Har du lyst til det, eller? Oi. Så mistraffer jeg den gutten igjen. Jeg er litt redd for å gjøre han ille, det er bare det. Hver gang jeg gjør sånn, så bare jeg... Pjom! Wow! Relax, boys. Altså, dere burde ta det ganske forsiktig, for at det finnes jo helt gale folk. Kom da, lille venn. Jeg gjør deg ikke noe. Åh, så redd jeg ble. Åh nei, det er teit, det vekstene. Jeg orker snart ikke med. Jeg svetter i hjelp av hendene, så redd jeg. De skremte meg så sykt. Beklager at jeg skrikte sånt, altså. Jeg er vist bare litt sånn. Åh, Jesus, jeg svetter på hendene. Det er liksom, det er som en foss. Jeg er liksom en sånn type som har lett for å svette på hendene, faktisk. Så, usch, ekkelt. Ikke rart at kontrollen er ekkel, liksom. Og headsetet bare, niks, vi gir deg lyd på ene øre, det får du liksom leve med. Likevel så greier ikke jeg å høre hvor reidet er, hvis jeg hører på TV-en, sånn. Så, TV-en er jo også et godt stykke unna meg, med høyt overalt, sånn. Jeg har virkelig ikke mulighet til å høre hvor ting befinner seg. Det bekymrer meg litt at villagere nå nok en gang da, har de spannet for meg. For at, som sagt, jeg har jo ikke vært nødt til å være her hele dag. Jeg har vært flink med å sove bort alle netter og har passet godt på. Heldigvis lever de tre der da. Men man merker det liksom når det mangler folk liksom. Ha, hei. Så herlig. Så jeg prøver å kjøpe name tags da, for ja, det er liksom formålet mitt. Got to catch them all. Koppangen never gives up. Dere kjenner meg nå, ikke sant? Jeg bare klarer liksom ikke å la være. Dessuten har jeg aldri hatt en sånn form for bug-raid, faktisk. Det var ganske nytt. Så jeg lurer virkelig på om jeg ødela raidet med uheldigvis ta den kapten. Jeg antar at jeg fikk tatt den kapten på en eller annen merke måte. Jeg trodde kanskje kompisen hans tok han, men jeg vet ikke. Oi, busje. Sånn her blir det fort hundrevis av vekser, og det er liksom det de ønsker å skyte ut. Jøss, jeg hater når de driver og dytter folk, altså. Det er liksom så slitsomt, da. Jeg vet ikke om jeg greier å beskytte disse folkene, faktisk. Det er ganske så... Ikke bestandig så lett, liksom. Jeg bare hører... Så jeg skjønner at jeg er ganske så... Half dead. Se om jeg har den greien. Ah! Ja, der skjedde det igjen. Koppang beiskren. Jeg ønsker ikke flere vindicators, for det sitter så mange og venter allerede. Jeg har til og med en kapten jeg faktisk ønsker å keepe. Nei, jeg mener eie. Hva heter det? Ta vare på. Jeg synes faktisk jeg hørte at det var liksom en raidevei på gang. Au. Nå tager han livet av meg. Åh, det var nesten det. Det er ganske interessant å høre på da. Ettersom lydene har jo forandret seg på bedrock. Haha, ok, thank you! Det var ganske nyttig.
Herregud, opp med den med en gang. Oh, og så hører jeg bare «Heya! I'm ready to kill you!» Sier de der små, ekle veksene. Jeg har sett at de ikke... Ja, av en eller annen grunn så finnes det flere typer monster mobs som fremdeles ikke despawner, og det er så irriterende. Jeg burer dem inne sånn. Jeg har funnet ut at det funket på Golem, så... Nå har jeg ikke god sak min. Merker jeg. Likevel så skal jeg kverke det her treet så godt jeg kan. Godt å la seg høre. Mens de veksene der er ganske så intenst slitsomme. Jeg gruer meg til de adder de der illusjonsfolka. De skal visstnok være sykt vanskelig å ta, på grunn av at de, ja, de dupliserer seg, altså de flerer seg, så vet du som ikke helt hvor de er, altså. Then you are, you know what I mean. Og så er det game over, liksom. Ja, kan dere hyar bare ta det ganske rolig snart? Hvor er det jeg gjorde han andre, egentlig? Det er sånn mitt minne her. Der var det! Du skyter nye veksere, og de da driver og dytter deg. Åh, det er sånn her, det blir hundrevis av veksere på en til tre, vet du. Dere trenger liksom bare to evoker for å gjøre det sånn. Og så er det liksom... Til egang! Nei, men jeg trodde jeg gjorde masse banker. Ok, så det går kanskje en del banker på... Ja. Det der. Nå merket jeg, jeg kjente det i båten, at det satte seg en vexis plexus der, faktisk. Ok, let's do this. All the way. All the time. All the day. This is something Papange loves to do. Jeg hørte hekse, så... Sukkartig. Ikke at jeg vet hva det betyr, faktisk. Jeg har glemt hva det betyr. Jeg har nok fått vitere av finske folk en gang til. Men det er noen år siden, så jeg husker ikke lenger. Can you please, du vet. Take it easy, boys! Koppang just want... You know what I mean. For koppangene gjør sånne saker. Igjen, som ikke burde gjøre. Og hun breaker sine egne rules hele tiden. Det er helt forferdelig. Men denne gangen i dag så skulle jeg bare erte noen, og det gikk ganske så gærent. Bare beklager det, jeg visste ikke. Ja, altså. Ja, bare, ja. Det hender at jeg erter folk, ok? Men det gikk for langt. Det var en merkelig lyd fra koppangen, må jeg si. Takk når jeg får tilbake lyden. For da hører jeg jo hva han driver med. Og så forsvant igjen det, så... That's so... Tinglingy. And all the day we're taking you... Å nei, jeg er kjappen fri! Oh no, koppangen just did it again. She did all again. Oi, og så tar han med feil greie. Ganske interessant. Åh, jeg stemmer det. Jeg har jo en vindicator, og jeg tenkte bare, ok, vi er i buckholes angrepet igjen. If you want me, you need to take me. Her har vi nesten ikke et menneske i livet, da, ettersom de har jo vindicator, så har vi virkelig kost seg inn i dette lille stedet. Han lever jo naturligvis. Yes, jeg fant ut at jeg måtte sette en villager inn dit for å fortelle alle andre at «Hei, breathe, please!» Akkurat som reglene har forandret seg litt. Altså, på en måte kan det være bra hvis du ikke... Ja, hvis du føler at du ikke har helt kontrollen, så kanskje de ikke legger merke til... ja, villageren på en måte her oppe, så på den måten er det greit, liksom. Og ja, altså, de har ikke forsynt seg heftig av den døra der riktig enda. Jeg pleier å... Oi! Jeg visste ikke at det gikk an, altså. Akkurat greit. Det har gått litt hefte for seg her i dag, ja. And now you died. Or did she? For i dag har koppangen cheatet døden igjen. Stakkars lille vandrintrede. Og så står en golem der igjen, ja. Yeah, sier jeg bare. Jeg visste ikke at det var nok villager til at det kunne komme noen... Oh, Auda!
Her er en uskyldig stakkare som er dødd oppi der. Ikke at det gjør meg så mye, men du vet, jeg skulle gjerne ønske jeg fikk money money for dem, da. Nei, der var det en. Fortsatt en som lever, det liker jeg ikke. Come here and die for a kappangen. Ja, har jeg bare de der au-au-bindene? Nei, det har jeg ikke. Så det er litt, når jeg har vanlige begynner, så er det gjerne litt sånn 50-50 hva som skjer. Ja, du lever den, vent litt, så du er vel kanskje en pap-pap-pap-pap. Ser jeg penger? Pengegutt? Jeg skal ikke ha flere vindicators, det er så mange allerede. Jeg har ikke plass til dere akkurat nå, så jeg bare beklager min morderiske sanser i dag. Jeg vet ikke hvor mange som løper rundt, ja, ok. Kanskje det var aldri etter som han ene stakkars i våkenen. Han har jo løpt til sin sikre død, altså. Hørte jeg noen her? Nei. Det gjør ikke det. Det er bare headsetet som tuller litt med meg noen ganger. Bare en evoker høres ut som det. Oi, sier du det? Er det noen som ser meg? Er det noe jeg ikke ser? Å, der er du! Hallas, lille gutto! Jeg elsker sånn som... Nei, men fader Ulland. Jeg elsker sånn som han. Jeg bare elsker det evokere. De er så spesielle. De er ganske slitsomme hanskes med, men ellers er det ganske spesielt, ja. Jeg vet ikke om jeg tør å si det høyt hva som er spesielt med dem. Det er bare noe jeg har lagt merke til. Akkurat som Patrols Pillager er litt annerledes. Hvilket gjør at jeg liker dem ganske greit. Jeg tenker jeg bare burer han inn. Jeg tror kanskje ikke at det kommer noen Iron Golems her noen gang, så jeg bare tar sjansen på at det der holder. It's okay, relax, boy. Liksom, ta det rolig. Oh my god. Somebody eat some eggs. Somebody eat some eggs. Egg. Eggelig egg, egg, egg. Er det flere overraskelser her da? Så det var egentlig fire evokere da. Den ene stakkaren døde av seg selv. Han gikk rett til dødsfella mi, som egentlig er en Iron Golem-felle. Det er liksom min eneste måte å ta dem på en fredelig måte. Altså, jeg trenger jo alltid Iron, så why not? Oh, somebody had a good life, jo. Ja, jeg tenker at that's it. Takk for buggen. That's interesting. Veldig gøy alt. Jeg håper jeg ikke sagt noe gærent i denne lille videoen. Ellers blir det veldig fett. Ikke meningen, hvis jeg har sagt noe. Tusen takk. Dette er den beste gaven koppen kan få. Et bøygeride av alle ting. Lena, men lever du enda, eller? Unnskyld meg, men går det bra oppi her? Oi, det var fryktelig mye katter oppi her. Går det bra? Jeg vet det har blitt ganske plaget i dag. Pip! Ja, det er når de lager små søte babyser, og hvis de drar, jeg mener, tar en seng der oppe, så er ungene så snille at de går opp i lille hullet, og så svømmer de dit, og så går de dit de skal. Og nå er det vel ikke noen farmer, så nå trenger jeg vel å ta vare på disse. Sånn var det. Der fikk jeg et ufrivillig bugger ride, men jeg fikk Hero of My Village, så jeg har ikke noe mot det. Og som sagt, det er blant de beste gavene en koppang kan få. Bare synd med den captain som jeg hadde tenkt å spare til senere. Men gjort er gjort. Har man gjort noe her, så er det for sent å angre. For dette er pure survival på hard mode. It's no way back. So that's it. Jeg tenker nå at de villagene får ganske så... Eller, de vil være nok så opptatt med å forhøye antallet. For at jeg har gitt dem lov til å slippe seg litt fri, tror dere jeg. Jeg trodde faktisk ikke at mange ville dø. Men jeg har også funnet ut at det fortsatt despawner villagere, hvilket er veldig plagsomt, ikke sant? Så, yes, that's it. Akkurat nå er det gøy i dag. Jeg driver egentlig og hugger ned masse trær. Det er derfor jeg ikke lager noen videoer i disse dager, tror jeg. Jeg vet ikke når jeg lagde videoer sist. For at jeg skal lage færre sånne illager-rom der nede. Og få hjem noen. Jeg har jo noen nametags, ikke sant? Så, og jeg skal også spare da. Det er derfor jeg likte å ha Reida. For jeg bruker pengene da på å kjøpe nametags. Dette er mine fremtidige planer. Mine beste planer. Og blant mine aller beste ting, eller favorittting med Minecraft etter at Village og Pillage-updaten kom, er jo nettopp det å ha raids og møte captains og alt det der er gøy. Og det gøyeste for meg er da å beholde Villagere da, ok.
Dere kjenner meg. Dere kjenner til min store samlemani, og at jeg ikke greier å la være. Da, ok, ja. Så jeg tenker det at akkurat nå så er det nok ganske så takk farvel. Og jeg vet ikke hva neste video blir, altså. Jeg liksom greier ikke å planlegge så langt frem i tid, så da sier jeg bare takk og farvel for i dag. Nok en gang så reddet denne Totem of Undying livet mitt i denne raiden i dag. Så veldig glad for den som lærte meg det. Farvel, folkens. Vi ses igjen snart, vet dere. Ha det bra der. Ha det, ha det.